Vi er dessverre litt forsinket i dag i det teknisk på flyet før vi skal dra fra Oslo til London her. Vi prøver å ta en litt av fortapte. Vi har flytt inn i dag på ca. 1 time og 40 minutter. Ny fine flyforhold, og siste årrapport fra Oslo melder om lett snø. Det begynte å komme nå, minus 2 grader årsskint, og det skal snø ganske mye utover kvelden, natta og morgendagen. Opp i 30 centimeter, tror jeg vel. Håper du finner deg godt til rette. Nyter turen og servicen. Kom tilbake med en oppdatering før landet på Oslo. For Cockpit, welcome aboard of Norwegian flight to Gardermoen this afternoon. We are a little bit late today due to some technical difficulties before start our flight to Gatwick. Try to make up for some of the lost time, flight time, 1 hour 40 minutes, night flight conditions, and Gardermoen can now tempt you with minus 2, light snow, and it's going to snow quite much during the evening, night, and tomorrow. Broken clouds, and then we know what's coming. Hope you are comfortable and enjoying the flight and the service. Come back with a short update. Take advantage of your head to breathe normally. Always feed your open mouth first before helping others. This aircraft has 8 emergency exits, 2 in the aft, 4 of the wings, and 2 in the front of the cabin. In the event of an emergency, the escape pod marking on the floor will show the way to the exits or marked with exit signs. Please take a moment to locate your nearest exit. You will find your life jacket on the other seat. Pull the jacket over your head, put the strap around your waist and fasten the buckle. Then tighten the strap. Once outside aircraft, inflate the jacket by pulling the red tabs. If necessary, use the mouthpieces. A light in the jacket will activate automatically whenever it comes in contact with water. Smoking use of electronic cigarettes is not permitted at any time. Please study the safety card located in the seat pocket in front of you, which contains additional safety information. Thank you for touching and wish you a pleasant flight with Norwegian. Sikkerhetsinformasjon om bord. Om trykket i kabinen for langt, vil det lukke panelet over åpnes automatisk. Oksygenmasken faller ned. Trekk en maske hardt til deg, ta strikken over hodet og pust normalt. Ta på din egen maske før du hjelper andre. Dette flyet har 8 nødganger, 2 langs bak, 4 over vingene, 2 langs foran i kabinen. Det finnes lysstreker på gulvet i midtgangen som viser deg veien til samtlige nødutganger. Legg merke til nærmeste nødutgang. Det finnes en lille som når det var solsete, lille som låses som bodde med flyet eller reier strappene. Røking med bruk av elektroniske sigaretter er ikke tillatt. Før avgang med greier oppstillingen, slå sammen på plassen og teste setebeltet. Sørg for at hamlene er nede, tritt og skjermen er åpne. Vær veldig påse at bagasjen ikke blokkerer midtgangen eller nødgangen. Den må plasseres under et sete for å være i bagasjene. Gjennom situasjonen på tilnærmest utgang og la all håndbagasje bli liggende. All informasjon om våre sikkerhetsrutiner står beskrevet i sikkerhetskortet som ligger i setedommen for å være. Vi takker for oppmerksomheten og ønsker dere en fin tur med oss i Norwegian.